Alf Frisslid etablerte sin fabrikk på Nordfjordeid i 1946. Forretningsideen hans var å lage konfeksjon med god design og høy kvalitet. Vi stolt over å ha Nord-Europas eneste konfeksjonsfabrikk her på Nordfjordeid. For å lage et toppprodukt det absolutt nødvendig med stoff av toppkvalitet i lag med rett passform og detaljer. De beste stoffene og materialene finner vi i Europa. Europa ledende på den design og kvalitet som vi krever i et frislig plagg. Og sykonfeksjon i veldig stor grad handarbeid, selv om man bruker maskiner i de fleste operasjoner. En frislidress består av ca. 140 deler og ca. 300 arbeidsoperasjoner. Konfeksjon har ulike passformer og detaljer, slik at produksjonen må være fleksibel. Uten medarbeidere med stor erfaring og god kunnskap dette umulig. Jeg har vært her siden 1973 og har jobbet på de fleste stasjonene i fabrikken. Å sette sammen en dress som et puslespill. De ulike delene blir gjort ferdig gjennom produksjonskjeden og kommer sammen på slutten der delene blir montert sammen til et helt plagg. Arbeidet krever sterk fokus på detaljene for at ting skal stemme 100%. På Nordfjordeid har vi et lager på mer enn 20 000 plagg med størrelser fra 40 til 70 i ulike passformer. Våre mer enn 200 forhandlere har derfor god tilgang til markedets største og utfyllende lager innen konfeksjon. Dette en service som svært viktig for våre forhandlere og forbrukere. Selv om vi kan tilby mer enn 400 ulike størrelser, vil noen trenge en størrelse eller en passform som spesiell på grunn av kroppsform. Slik målsøm og spesialsøm frislid unik ved å tilby. Våre forhandlere har egne mapper med stort utvalg av stoff. Jeg har jobbet med ordremottak og målsøm i frislid siden 1980. Jeg kontrollerer alle målsømordre før de går til produksjon. Det en ganske komplisert prosess der vi bruker et spesialutviklet dataprogram som sammen med mange års erfaring vil forhåpentligvis gi et best mulig resultat. På hver eneste bestilling så blir det laget egne mønstre slik at kundene kan bestille nye plagg uten å prøve på nytt. Vi får mange brev og mailer fra fornøyde kunder og forbrukere, og det gjør jo jobben litt ekstra hyggelig. Frislid produserer konfeksjon på den tradisjonelle måten. Sammen med egen produksjon kan vi derfor bytte ut slitte deler eller reparere slik at plagget blir som nytt. Et frislig plagg et tidløst og moderne plagg som laget for å vare lenge, så mange benytter seg av denne muligheten. Gjennom årene har markedet etterlyst flere produktgrupper fra frislig. Vi har utvidet med produkt som ytterplagg, frakker og skjorter i våre kolleksjoner. Sunde ble en del av frislig i 2009, og vi kan nå tilby markedets største utvalg av klassiske bukser og fritidsbukser. Jeg tror frislid et godt eksempel på at i en tid der bruk- og kastmentaliteten dominerer, det fortsatt plass for produksjon av klær som tuftet på godt håndverk og kvalitet. Vi stolt av å kunne videreføre Alf Frislid sin idé om å lage konfeksjon med god design og høy kvalitet her fra Nordfjordeid.